probabile. Jeg flyr så langt jeg kommer, ja, så går jeg resten. Bill, jeg har Bill. Hvor har du Bill? Jeg har Bill. Rullebill? Jeg har to biller. Har du to biller? Det er, fy faen, det er marken min, den er ikke så dum den. Den er ganske så bra på bill. Ja, ta den bill. Pleier å være bill her, så det... Skal du ha den råttende ladaen oppe i lia der? Det er råttende ladaen oppe i lia. Den er god. Fy faen, det er det sykeste. Det er ikke det, dropper jeg to stykker i Poliana. To! I hele forpurte Poliana. Ja, bare lute Poliana hvis vi det. Nå er jeg faen nesten fremme her. Det er jo en lura oss da. Bra opplokk, Ingrid. Ja, det så ikke så jævla mye bil her. Jeg ble skuffet det, for det er alltid stå en bil her. Sjekk garasjen på hjørnet der. Ja, det var ikke det. Jeg kikket. For det pleier alltid å stå enten en der, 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 eller inni der. Og der stod det faen meg ingen av dem. Jævla drittfil. Hva gjorde du nå? Hæ? Hva gjorde du nå? For eksempel for at bil, det er for tapere. Nei, det går ikke an å kjøre på flatparkenspillet. Hoppe ned fra jævla fjell, ingen problem. Men å kjøre på flatpark? Nei, gud, å nei. Hva om du treffer... maur? Det er arbeidsmaus, så skjønner jeg at det kan være jævlig, for de er jo sinnet som faen. Ja, det er han der som kommer her også. Ta med den skarelen her, jeg bare sånn for å ha gjort det. For å si det sånn da, er det ikke en drit i det huset jeg gikk akkurat? Jeg mener, jeg finner alltid hus med ingenting i. Nå, du skal ha det at du er flink til det. Jeg blir gir opp, ass. Nå blir det kult på nese huset her. Er det deg, Ludde? Ja. Den er grei. Kommer nå. Det er level 2 backpacker hvis du skal ha med det, bare sånn. Kjapt. Lå en level 1 og level 2 backpacker opp her. Fytteri. Takk av åpne mine penger. Hva så det her? Er det mye bense på den her, eller? Jeg vet ikke. Full tank. Kjør! Endelig, endelig. Raus, raus. Kjappa på, ny. Er det stille? Er det dere? Ja. Vi kommer opp i gata her, da. Jeg er litt mer charmerende på svensk enn det er på tysk, liksom. Ja. Oi, det er en motorsykkel der? Nei, det er ikke oss. Det er en motorsykkel der også. Ja, det var det jeg syntes. Det var jævlig. Jeg har fått ura. Han satt da. Der var dere, ja. Nå kjente jeg at jeg begynte... Åja, skal vi kjøre videre med en gang? Nei, bare for å ta seg selv, ja. Fokke tusa. Skal vi ta fistfighten, er det det vi skal? Og bumpen. Der er den! Bam! Bam! Ellings og Andersen på nye eventyr. Det kan aldri gå bra. Kom her du, din jævel! Kom her! Hører på morra di. Du må ta min favoritt, sånn at du hører de voksne folk snakker til deg. Der til i dineren. Yes. Helvete er det dere er nå? Langt faen oppi der er det offeret dere selv. Jakta dere de helt hit, eller? Ja. Det er ikke ferdig enda. Å nei. Helt normalt at de gjør det.
Det er ikke første gangen. Nei. Hold på å kjøre på den, Ludvig. Hold på å kjøre på den. Nå har jeg den. Nå har jeg den. Fuck deg. Her er kameraten. Hvor da? 250. Å, M. Skikkelig M. Å, jeg ser den. Hvor var den, Vakri? Inne i dineren, på det ene lille rommet i dineren. Ja, men slutt ja, å skyte meg da. Jeg har ikke gjort deg noe der oppe. Enda. Level 2 hjelm her. Jeg tror vi akkurat ansatte Ellingsen og Andersen sporhundservice. Jeg finner den ikke, Ekri. Hva faen har skyttet med deg? Jeg kommer nå. Ei, kule 556. Jo, takk for det. Jeg har mer her. Ja, der er jeg da. Ja, du fant den også? Ja. Jeg har røddotter, da. Jeg har 5x. Nei, jeg har jeg også. Nå er Vuris. Her, halvparten. Takk for det. Ser du ut at det kommer noe over noen? Over noen? Hva er hals? Vi må se om vi finner oss en bil, Kri. Ta han, ja. Ja. Hva skal vi ta han? Skal vi heal litt, så er jeg klar. Jeg har masse skitt. Ringen er begynt å gå. Ja, jeg har masse skitt dumpen din, bare. Ja, jeg fant en... Jeg tror han fant noen kompiser. Hva er det da? Jeg fant ikke så jævlig mye likevel. Jeg har bare extended meg, gutten. Ja, nei, jeg har grip kondensator. Compensator? Ja. Det er tre stykker på 285. De skyter mot han der burva i åsen her. Litt det. Prøv å se om vi finner noe kjøretøy. Yes. Dere så ikke noen bil oppi det? Bøger på vei inn. Vi kjørte nesten ja. Bøger på vei inn i bilen. Fant du bøggen? Nei, jeg vet. Jeg så den i stedet. Nei, det er... Herregud, det er jo den i garasjen her. Skarel her til, ja. Jeg kommer. Skal bare ta det jækla dritthuset her sånn. Ja, da dropper jeg litt til deg. På skarelen så dropper jeg en del. Eller rett på utsida. Ja. Grip. Kompensator, extended, rød dot. Jeg har rød dot. Ja, men jeg har 6 stykker. Jeg vil prøve å bli kvitt nå. Åja. Så enten så tar jeg all ammoen og resten av dritten, eller så tar jeg med den rød dot. Ja, greit. Det er det lille skuret, det er lille huset der. Ja, det er det første lille huset. Glenn. Ja. Tirkeren kommer. Ja, du har en bil her da. En på, nei, på badet? Nei, det er huset ved siden her. Åja. Hva var dere? Nabohuset. Jeg henter den igjen. Er det mange, eller? Der. Nei. Oi! Ja, da driter jeg den siden. Nei, en til. Nei, en til. Au! Hallo, kompis. Hvordan går det med deg? Det gikk så bra med deg, ja. There's nothing here. Come along. Fuck deg. There is nothing to see here. Og på morgenen du får blærekatar i trynet. Kose opp i øret. Ja, men det var ny, liksom. Oh, Jesus. Nei, men faen, vi må ta den bilen i her, sånn. Det er litt rastik, jeg. Hva var det også? Ja. Hva faen var den her i garasjen din da? Da får jeg... ...ring... Ja, hvor var du hun da? Rett til venstre med nå. Hæ? Til venstre med nå, garasjen. Nei! Garasjen rett ved deg. Der! Faen, alle husene ser jo jævlig like ut da.